Ser fortsatt ut som en million dollar man. Syns du? Ja. Takk for det. Ja. Det er jo målet, det. Det viktigste for meg er å se bra ut. Så hvis jeg klarer det, så er jeg fornøyd. Det gikk ikke så verst heller. Nei, det gikk kjempebra. Fortell oppkjøringen at du kom hit. Ja, nei, det har vært en lang og hard høst. Trent mye og bra og fikk en litt dårlig start i går. Eller en veldig dårlig start i går, og så er det en ny, ny dag i dag. Og da er det... Jeg er litt stolt av meg selv at jeg klarer å gjennomskjere meg ved første mulighet. Det kunne hende at det så litt mørkt ut i går ettermiddag, men vi klarte det. Mål ditt for sesongen vårt fra VM? Nei, jeg har kommet tilbake i verdenstoppen. Det løpet jeg gjør i dag, det er jo det godt nok for det, men det er nå bare beitostøren inne, så det er klart sesongen er ikke redd, ja, men det betyr mye for meg å vise at jeg kan være med og kjempe igjen. Løpet i dag, hadde du kontroll hele tiden, eller glatt noe sted? Ja, vil jeg si det egentlig. Følte meg bra og skjønte tidlig at det kom til å bli et greit løp, men du vet aldri hvor mye Holund, Didrik og de har å spørre på med. På slutten, men jeg kjente jo det at det var ikke noe fare for å sprekke, så det var tid. Lykke til med sesongen. Takk.